Ja, velkommen til kveldsnyhetene. Det har nylig brutt ut av et slagsmål mellom to menn i Kirkenes. De sies å være sønner av rike menn fra Island. Vi setter over til direktesending med vår reporter på åstedet, Bjørn Havre. Ja, jeg står nå her i feltet nå. Du får ikke ta helga fra meg! Pow! Pow! Jeg skal drepe deg, grev! Ratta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 t
Pow! Ikke mer ammunisjon! Ikke jeg heller! Sånn der i forslutten, sånn der feil av scenen og sånn. Ja. Jeg må se, kan jeg se hvordan det blir? Ja. Josef! Josef! Du må gjemme deg bak den snøhaugen der, så ikke vi ser deg. Se sånn her. Og så, nå må liksom trøkken inn mot. Ja, ok. Ja.
å ha med deg sverdet da. Jævla svær! Ikke pakken mer. Det har fått vondt. Det ikke noe is inn. Åh, det som kjelps. Åh, for faen! Åh, det kaldt! Kom igjen da! Kom igjen! Kiven da! Nei, ekte vann, gulløg! Du blir dritnede, og skal du dra deg i håret. Nei! My shoes look nigga, I done came up and I ain't changed. And you should love it way more than you hate it, nigga. You mad? I thought that you'd be happy.